Hallo! Nå er jeg på Brunsteng skole for å besøke Silvia og Hassan. For jeg har hørt at de skal gjøre noe utrolig gøy til Barnas valg. Og du, Silvia, hva har dere funnet på? Ok, så vi har vært med på Barnas valg før, men i år hadde vi lyst til å gjøre det større. Så det vi har gjort er at vi har lagd vårt eget valglokale på skolen vår. Hallo alle sammen! Hei! Ok, hva er det dere skal bygge? Eller, først må vi bygge en valgbås da. Er det noen som har ideer til hva vi skal bygge? Vi kan jo bygge flere båser i gymsalen. Vi trenger bord og stoler også. Ja, det blir bra. Men vi må kanskje ha noe skilt også. Det kan vi lage på kunst og håndverk. Kult. Da lager dere skilt, og dere to blir med oss til å finne alt vi trenger på skolen. Ok, teppe først. Jeg tror sykepleier har noe. Hei, Pia. Har du noen teppe vi kunne fått? Hei! Ja, selvfølgelig. Tusen takk. To fine stoler. Rektors kontor. Rektor, kunne du vært snill fått to stoler? Ja, kan ikke ta det her nå. Hallo! Barnas valg er digitalt. Vi trenger hylle til nettbrettet. Jeg tror vi finner det på biblioteket. Vi trenger pult også. Det kan vi finne på personalrommet. Kan vi låne to bord? Det er til barnas valg, altså. Ja, jeg kjøper. Lykke til. Hei, hvordan går det her? Jo, her går det kjempefint. Altså, jeg synes at tegningene er kjempefine. Fint! Da er vi klare til å pynte gymsalen. Jeg tror vi trenger litt hjelp til å bære. Da har vi fått samlet alt vi trenger. Og der er bordtennisbordene. Kult! Da er vi klare til å bygge. Yeah! Til stemmereglene. Husk, det er hemmelig valg i Norge. Det betyr at du ikke har rett til å vite hva de andre stemmer, eller trenger å fortelle hva du tenker å stemme. Med mindre du vil da, da er det lov. Ingen skal kunne se hva du stemmer. Rett utenfor skal det være en valgfunksjonær som passer på at reglene blir fulgt og hjelper om noen trenger det. Dette gikk sykt bra, men dere, husk at dere også kan bruke klasserommet deres, eller finne et litt mindre rom på skolen, eller bruke pulter eller skap, og bare gjøre det veldig enkelt. Godt valg!